er det uke nummer 13 vi skal åpne. Og jeg bare gjør det. Her oppi giveaway STI Classic elektrisk pistol. Veldig, veldig kult. Bottle flip. Og bottle flip. Ja da, det er jeg god på. Da skal vi ha en bottle flip. Vi har 7-6 forsøk hver. Og for hver gang han som hiver klarer det, så får han skyte han andre. Du kan få lov å begynne. Siste. Ikke det. Trykker du, så trykker jeg. Skal vi gi oss? Nei, ja, ok.